hallo, Circuitside. Eller halvparten i hvert fall. Fordi det føltes som i går, går, går. Men det har gått så mange år, år, år. Jeg glemmer aldri hva du sa den dagen du dro. Hei, vi er Circus, vi. Vi er Circus. Vi er på vei til Stockholm, og i morgen, da slipper vi ny musikkvideo. Da slipper vi ny musikkvideo, da skjer noe spennende. 100% live på Facebook. 100% live på Facebook. Da det boarding på flyet vårt til Stockholm. Nå skal vi dra og lage en live og direktesendt musikkvideo som skal gå på Facebook. Og vi er nervøse, vi gleder oss litt. Thomas er på DAS. Si litt om hvor nervøs han er. Så, men det blir gøy. Fordi det føltes som i går, går, går. Halla, upplåst. Vi er på plass i Stockholm. Yes. Skal filme musikkvideo i morgen. Det skal vi gjøre. Nå akkurat nå sitter vi og spiser. Deilig, deilig. Det er veldig bra, det må til da. Alle følgerne deres på YouTube. Du må følge med. Følg med. Så det skjer ting i sirkusleiren, og det er ikke kedd, liksom. Det er ikke kedd. Men det er ikke kedd. Platelister. Nå er vi på vei. Vi skal fylle opp noen ballonger med noe helium til video. Sånn har vi ikke Oslo. Fikk aldri svar, alt du eier ligger strødd ut i gata, bare plukk i vei. Vi to vi kunne vært sammen helt frem til i dag. Tatt opp lån, kjøpt hus og fått barn. Jeg er så glad for at det aldri ble oss to. Syng litt da, Thomas. Melken spruter i min djupa strut. Jag glider på stranden. Flickorna är nästan nakna. Kan inte du prata lite sen om hur de ska agera med kameror och sånt där? Är du med på vad jag menar? Vi skickar ut mic-prat. Publik. Och så bara den kameran. Din idiot! Ute på Spotify nå. Yes! Smäck på! Åh, herregud! Nå spiser vi mat før vi skal øve litt til, rett før livesending her. Det var godt med calzone-pizza. Pizza calzone? Jeg laget den selv. Eller jeg fant på den kreative ideen. Jeg sto for den kreative prosessen. Men kanskje at det var liksom sånn de fant på calzone? Ja, vi tror egentlig det. Oi, den pizzaen her var litt stor. Ja. Så det kan du gjøre i Sverige. Kommer svensker til å se rart på deg. Så bare, ja, det er bare nordmenn som gjør sånn. Det er ikke det, tror jeg. Jeg tror de lyver. Det var litt deilig å se litt fresher ut enn i stad. Fordi det føltes som i går, går, går. Det er godt så mange år. Eller hur? Åh. Why? Eller bare, de trenger ikke å stå der, egentlig. Hvis de bare... Why? Vi trenger bare tre. Ja. Nei, men skitbra. Men jeg slår en plengdre i morgen da. Jeg måtte sitte litt tight til. På ballongen, sikkert. Du vet vi kunne vært sammen helt frem til i dag. Vi kunne gifte oss, og takk skal du ha. Jeg er så glad for at det ikke ble oss to. Fordi det føltes som i går, går, går. Men det har gått så mange år, år, år. Jeg glemmer aldri hva du sa den dagen du dro. Det var Ronny Bets til, så. Hallo, Klaus. Da er vi ferdige med livesending. Det er vi. Det var helt sjukt fett, og vi har fått så sykt mye bra tilbakemeldinger. Men Thomas fikk masse konfetti i halsen. Ja. De som så på livesendingen vår på Instagram, de fikk med seg det. Ja, det tror jeg også. Så han hostet opp. Han kommer til å hoste konfetti hele kveld. Så han er en sånn konfetti spreder. Men det er helt greit. Det er helt greit. Yes. Det er bare bra. Vi kan... Ja, se på den da. Å, fint. Woohoo! Kan man spå i marken? Å, fy fett, ass. Hvor er jeg? Dette er jo helt sjukt, da. Det er sånn typ, jeg vet ikke hvor høyt det er. 1000 meter eller noe. Oi, helikopter!
Yeah, ser dere det også? Nei. Wow! Ja, jeg liker det. Wow. Hey. Oi, jeg treffer snart. Pang! Ah! Hallo. Circus her. Eller halvparten i hvert fall. Å, herregud! Dette er bare helt sinnssykt! Hva er det som skjer, da? Ja, men sånn helt seriøst. Ja, dette er bare helt weird. Hadde ikke trodd at jeg kunne få sånn stemme noen gang, ja. Da er vi ferdig i Stockholm. Det er vi. Vi er slitne. Det har vært spennende. Kul. Ja, vi er slitne. Jeg er sliten. Du er sliten. Ja. Nå skal vi fly hjem til Norge og rett på NRK MP3. For å gjøre intervju. Pass. Takk for nå. Takk for nå. I det første som i går, men det har gått så mange år.